Pergos gulvstudio. I høst ble det lansert en spennende nyhet I parkettsortimentet vårt, nemlig fiskebeinsparketten Saltholm. Dette ikke noe nytt og grensesprengende som mønster, det tvert imot et klassisk gulv fra århundre tilbake. Det nye at det som før bare kunne skapes av erfarne fagfolk, nå kan monteres av en helt vanlig gjør-det-selv-person, som deg og meg. Saltholm kommer I fire forskjellige innfarginger, I spektret fra lyst til mørkt. Det utstyrt med gode klikklåser som gjør at du lett kan legge dette sammen uten lim. Bortsett fra det klassiske og tidløse designet, det kanskje de unike bruksegenskapene gulvet har som det viktigste for den som investerer I det. Det behandlet med en svært slitesterk lakk, og har I tillegg en ekstra beskyttelse mot fuktinntrenging I kortender og på overflaten. Vi kaller det stay clean. Det betyr at gulvet veldig motstandsdyktig mot fukt og avvisende mot smuss og søl. Misfarging av NV vil ikke forekomme på dette her, det noe vi ser ofte på andre parkettgulv. Med stay clean-behandlingen har vi sørget for at dette ikke oppstår, og at såperester og annen skitt heller ikke vil feste seg I den djupe børsta strukturen. En vil ha et gulv som blir uforandret, tilnærmet uforandret I mange, mange år fremover. Alle våre parkettgulv selvfølgelig svanemerket, så du kan være trygg på at dette et godt valg, også for miljøets del. Dette gulvet kommer med 33 års garanti mot gjennomslitasje for bruket hjemme, noe som vår aller beste garanti. Vi setter nå igjen over til vårt demorom, hvor Fredrik vil vise dere den grunnleggende metoden for montering. Takk for en fin introduksjon, Per Alvar. Da skal vi se på hvordan Pergo Saltholm fiskebeinsparkett legges. Som du ser har gulvet en fin overflate med presset fas på alle fire sider, og stay clean-beskyttelsen på hele planken. I pakken finner du A-planker og B-planker som skal klikke sammen. Disse merket på baksiden. Du begynner med å legge to A-planker sammen, med en halv centimeter forskyvning på den ene. Så tar du to B-planker med samme forskyvning, før du skyver den ene A-planken opp så du møter B-plankene. Følg dette leggesystemet hele veien for å åpne fiskebeinsmønstret. På pergo.no finner du mer utfyllende og instruerende video på dette, som kan være kjekk å ha I tillegg til leggeanvisningen. Håper dette var nyttig, og husk, leggeanvisning din aller beste venn. Da setter vi over til Per Alvar. Takk til deg, Fredrik, for en fin demonstrasjon. Vi skal nå gjennom innkommende spørsmål prøve å få en oppsummering av de viktigste punktene. Lisa fra Molde hun spør om denne parketten må eller kan behandles på noen måte, for eksempel med en olje. Svaret på det nei. Dette en lakkert parkett, børstet, men lakkert. Den skal ikke tilføres noen verdens ting. Om en 10 års tid for eksempel, så kan den slipes 2-3 ganger, men som sagt, ikke noen behandling bortsett fra vanlig lett renhold. Torgren fra Gjøvik spør, kan dette gulvet legges I andre mønster enn fiskebein? Ja, den kan også legges I et flismønster, altså et firkantmønster. En innringer spør her, hva betyr egentlig stay clean? Stay clean Pergo sitt navn på den behandlingen vi gir denne overflaten, og som unik for våre gulv. Det betyr at støv og skitt ikke vil trenge ned I overflatestrukturen, ned I lakken, og gradvis gjøre gulvet mørkere. Renholdet vil være særdeles enkelt, og gjør at gulvet vil se likt ut om 5 år, om 10 år, som den dagen du legger det. Håper det var oppklarende, og da sier vi takk for oss her fra Pergos gulvstudio.